Mitt navn Lilian Grepne. Jeg kommer fra Bergen. Min far kom fra Belgia. Og min mor var fra Irland. Så kanskje jeg hadde litt sånn hestegen i meg før jeg i det hele tatt begynte med hester. Som 19-åring forlot jeg Bergen og alt regnværet og flyttet til Tyskland for å utdanne meg innen hest og ridning. De første 10 årene arbeidet jeg med spranghester, og jeg arbeidet for de beste, noen av de beste rytterne i verden. Det var kjempegøy, og jeg bare elsket det og skulle ikke være det foruten. Jeg startet også selv opp til 1,30 i hoppning, noe som jeg virkelig satt stor pris på for å ride så gode hester. Deretter gikk jeg mer over til dressur, og har jobbet med det grunnen siden. Jeg tok min briderutdannelse. Det er 3 års utdannelse ved den tyske rideskolen i Warndorf. Etter påfølgende 3 år tok jeg et mesterbrev i ridning ved den samme rideskolen i Warndorf. Det var svært lærerikt og en fantastisk tid, men mye hardt arbeid. Men nå er jeg ikke ekstra redd for å arbeide. I dressur har jeg startet opp til Grand Prix-nivå, og det var veldig kjekt, for da får man liksom en sånn big picture om hva det handler om. Jeg er også ansvarlig for trenerutdannelsen ved Norges Rytterforbund, som jeg synes er en viktig oppgave. For det er trenerne som trener elevene og hestene. Og disse filmene jeg lager her, det handler litt om mer forståelse for hvordan hesten virker, og god ridning er dyrevelferd. Så jeg håper disse filmene kan hjelpe dere videre i å vinne mer forståelse for hvordan hesten oppfatter oss, og hvordan vi best kan trene den. Så håper dere lærer mye.